Så nå skal vi tur til Vestlandet, til luke nummer 8 i sløseriombudsmanns julekalender 2023. Og her har vi en saftig overskrift. Ja. Damer er like gode i fotball som menn. Damer er faktisk like gode i fotball som menn. Ja. Det er det forskere ved Universitetet i Stavanger som har funnet ut. Ok. Det er liksom oppsiktsvekkende påstand da. Så jeg, da jeg leste om det, så var jeg litt nysgjerrig på hvordan de hadde kommet frem til det. Ja. Fordi... Og det er jo ikke noe gærent for damers sin del det, men det er jo ikke å rakke ned damer, men vi har jo vanligvis trodd at menn presterer bedre i idrett hvis de skal konkurrere på, mot hverandre. Ja. Damelandslaget i fotball har vel tapt mot 15-16-åringer. Ja. Men, så jeg ble veldig nysgjerrig på hvordan det kunne komme frem til det, og det satte jeg meg grundig inn i. Og denne forskningen her da, ble gjort på følgende måte, at de hadde samlet inn en slags de kuleste målene som hadde blitt skårt i kvinnefotballen året tidligere. Mm. Det var da korte snutter som i snitt var, skal vi se, jeg tror det i snitt var 8 sekunder. Ja. La oss si et innlegg og så et fett... en brasse eller en volley som ble palmet i krysset, ikke sant? Mm. Og så hadde de sensurert det klippet, liksom pikselert det klippet. Mm-hmm. De hadde samlet en klipp av menn og kvinner, sensurert det ganske grovt. Jeg har et bilde av det som jeg la ut. Det var, og så hadde frivillige skulle da se på de sensurerte videoklippene og gi et slags ternekast for hvor bra det målet var. Okay. Og så viste det seg at når du da så de videoklippene av de veldig grovt sensurerte målene, så var det ganske vanskelig å se om det egentlig var kvinner eller menn. Mm-hmm. Fordi folk ble spurt, ser du på kvinner nå, eller ser du på menn? Og det klarte ikke folk helt å se da. Nei. Dermed er kvinner like gode i fotball som menn. Akkurat. Ja. Ja. Fiffi. Jeg gjorde noe litt sånn vitenskapelig forsøk selv, hvor jeg fant da bildet av... Jeg har på en måte funnet ut at det er ingen som egentlig er heterofile. Jeg fant... Min forskning viser det, fordi jeg fant et bilde av... Skal vi se, jeg valgte Scarlett Johansson og Charter Svein. Mm. Og sensurerte de to bildene ganske like grovt da, ja, som de forskerne ved Universitetet i Stavanger. Og etter at jeg la ut de ganske sensurerte bildene, så var det veldig vanskelig å se forskjell på hvem man syntes var penest. Ja, akkurat. Så ja. Ja. Det er litt flaut. Ja, det er flaut å gå rett på Chartsveien der, gitt, med fire store sensurerte, sånn fikselerte bokser der. Fader, eller? Ja, men er det her god forskning? Ja? Jeg vet ikke akkurat hvor mye penger som gikk inn i det, nei, men et sånn ledetråd da, det var da jeg fant ut hvor mye tid de hadde brukt på sensureringen. Ja. Det synes jeg var ganske kult, for da sto det nemlig at de hadde brukt ukesvis på sensureringsprosessen, mm-hmm, på hver av de klippene som da, jeg regnet ut at alle de videoklippene som de hadde samlet sammen, de var til sammen 88 sekunder. Ja. Og ut fra beskrivelsen av arbeidet med det, så går jeg ut fra at de har brukt cirka ett årsverk for å sensurere de. Og de hadde da gått inn og en og en, lagt på en og en piksel. På hvert en og en frame, ikke sant? Skal vi forklare her nå at i et sekunds video, så er det da 25 bilder, i hvert fall her i Europa. Så det vil si at de har tatt, det er 25 stillbilder som ruller etter hverandre, som er øye som ser i et videosekund. Så da har de gått inn i hver av de 25 bildene per sekund, og endret, ja, og sensurert. Og sensurert, klikk, piksel, et klikk per piksel, ikke, ja, sant? Og da skjønner jeg at det er ganske arbeidskrevende. Jeg er ikke så god i Adobe Premiere, men jeg vet hvordan man gjør det ganske mye enklere. Ja, og det høres ut som det er noe jeg finner på, men det her, det sa det helt, det var i beskrivelsen, at det var sånn de hadde gjort det. Mm. De hadde brukt cirka et årsverk på å sensurere de 88 sekundene. Ja. Og det var ganske fort mange i kommentarfeltet som mente at det hadde de klart på
ja, 48 timer da, kanskje. Ikke sant? Så her er det mye rart, altså. Ja, mange nivåer. Det handler litt om hvordan finner man kunnskap. Mm. Så et spørsmål om hvem som er best i fotball av menn og kvinner, det enkleste hadde bare kanskje sendt oss, latt de spille mot hverandre. Mm. Men når du er så dypt inn i liksom forskningsverdenen, så, så får du en helt annen måte å tenke på, og det å sette opp et sånn helt absurd forskningsprosjekt og tenke at det beviser noe som helst, mm. og bare det at man får skattepenger til å holde på, det er veldig fascinerende. Og at man får seg til å, at man også tror på resultatet, må jo også være en sånn der, en tilleggsting, altså du er en del av teamet eller lederskapet, bare sånn, dette er publiseret, det blir bra, dette slår han. Men jeg tror det også er litt sånn der, ja. Tror det også går en sånn faen i at det her kommer til å skape oppslag, oppstyr, her kommer mer til å hive seg på, for dette her, dette er sterk kost. Det kan, kanskje det er litt sånn PR-glede å få oppmerksomhet rundt også, det er mulig. Men i hvert fall, det var en morsom sak, den ble godt satt imot da, av følgerne mine. Ja, ikke sant? Det tror jeg på. Damer er like gode som menn i fotball, var altså luke nummer 8. Forskningsprosjekt fra Stavanger der. Ja, fiffi.